Du tar det? Ja. Vi tenkte jo litt når vi satt her, hvorfor klare seg med en morsom bergenser når vi faktisk kan hente inn flere fra denne byen? Vi sier velkommen til Bård og Vegard Ylvisåker! Velkommen. Takk, takk. Hei. Skal du sitte der? Nei, jeg kan sitte her. Ja, sist vi så dere på TV, så ble dere popstjerner i Kirgisistan. Yes. Ja, hvordan var det? Det var naturlig. Det har vel alltid ligget der. Det har jo forandret livet noe. Ja. Vi har jo noe å falle tilbake på. Når ting skjer seg her i landet, så har vi jo noe. Kan vi dra til Kirgisistan? Ja, hvor ofte er dere der og promoterer og turnerer nå? Nei, det blir sånn annenhver helg og hver onsdag i Kirgis. Pendling. Pendling, ja. Nei, det er foreløpig mail, men vi har det nå i hvert fall i bakhånd. Ja. Men nå går det rykter om at fra popstjerner i Kirgisistan så har dere reist til Afrika og Tanzania. Det stemmer. Hva har dere planer om der? Vi synes det var veldig gøy da, hele prosjektet i fjor med å prøve å slå gjennom i et annet land. Og da, i fjor så diskuterte vi, skal vi gjøre det med musikk, eller skal vi gjøre det med noe annet? Og i år da så tenkte vi, ok, film, det snakket vi om i fjor, så det hadde vi lyst til å prøve i år. Og da er det sånn at det er mange store industrier, liksom du har Hollywood og du har Bollywood, men Afrika har veldig mange, der har de blant annet Nollywood og Swahiliwood i Tanzania. Og Afrika, de produserer helt sinnssykt masse film. Gjør de? Ja, de gjør det på ordentlig. Altså, det er liksom flere tusen filmer som de eksporterer hvert år. Og vi siktet først på det største på markedet da, som er Nollywood i Nigeria, men der var det så mange som var kidnappet. Nollywood? Ja, Nollywood i Nigeria. Og der var det så mange som var kidnappet as we speak da, så der turte ikke vi å reise rett og slett. Så da så vi på andre siden, de er mye mer koselige der. Swahiliwood, der lager de tusenvis av filmer, så vi tenkte, vi stikker ned dit. Ja, hvordan gikk møtet da med dem? Nei, det var litt sånn som sist, at vi reiste på en måte med blanke ark, og så er det jo da bare begynne å prøve å få tak i en produsent og snakke med med de riktige folkene og prøve å komme seg inn. Så målet var å spille i en afrikansk film. Og ja, dere har jo tatt med et lite klipp. Vi har med et klipp. Ja, hva er det vi skal få se? Dette er jo litt sånn, det er jo klart at kulturene er jo veldig forskjellige, sant, i Norge og i Tanzania, så en del av prosessen var på en måte for det første var det en film som skulle være på Swahili, som vi ikke kan, så vi måtte på en måte få litt kjennskap til det swahiliske språket, det er det heter, sant? Jeg tror det. Ja. Så vi fikk oss litt språkkurs og sånn, og så var vi med på noen sånne dramaleksjoner. Da skulle vi da lage en sketsj på Swahili. Og dette er da et lite utdrag fra. I Afrika så går man ikke på auditions. Det er sånn at produsentene kommer til sånne skuespillergrupper. Så vi ble med i en sånn skuespillergruppe. Og dette klippet er at vi har sittet oppe, vi har lært oss Swahili for en dag siden. Og det var veldig sånn, de ordene vi lærte var veldig sånn reisebetinget og turistbetinget, sånn hvor er kofferten, hvor er hotellet og sånn. Så vi måtte lage en sketsj med hvor kofferten og hotellet. Og vi trodde vi hadde laget noe så de kom til å le av, men jeg tror ikke de syntes det var så veldig gøy. Nei, vi kan se om vi synes det er gøy. Her kommer den. Safari Jema Ndio. Hoteli iko wapi? Mapokezi. Mapokezi mzungu. Okay. Shikamoo. Jambo shikamoo. No, shikamoo. Shikamoo. Unasema shikamoo. Shikamoo. Masanduku yuko wapi? Ninajua kucheza. Kucheza, napenda twisti. Kucheza, napenda twisti. Kucheza, napenda twisti. Asante. Det var høflig latter da. Ja, det var høflig latter. Men var det vanskelig for dem å skjønne humoren deres? Det var veldig vanskelig sånn å forstå hverandres humor mye mer enn vi hadde sett for oss. De lo for eksempel veldig av sånn bæsj, og hvis vi sa at vi var damer og sånt, det synes de var kjempegøy da. Men akkurat i dette tilfellet så synes jeg at det er vanskelig å forstå min egen humor. Ja, altså vi var helt lost. Rart. Helt lost. Men vi hadde en fin Ja, men dere burde jo ha litt Afrika i blodet. Dere har vokset opp en del i Afrika, forstår jeg? Ja, det har vi. Ja. Vi har litt, det er klart, vi har litt Afrika, men Afrika er jo forferdelig svært, sant? Så vi har jo bodd helt andre steder, og språket er helt forskjellig, og kulturen er til og med helt annerledes. Så. Men var det sånn at dere kjente dere egentlig litt igjen i humor eller noen ting? Lenger?
Nei, vi var jo ganske små sånn sett, men det er klart, Afrika er jo det var jo litt sånn nostalgisk å komme tilbake, det var det. Men det var et helt annen del, og Swahili har vi aldri snakket før, så det er jo liksom... Det er liksom noen ting man tar med seg, sånn for eksempel hvordan man opptrer i helt andre settinger enn det i Norge, sant? Men man er på en måte mer komfortabel med ting som kanskje folk som ikke har vært der blir litt sånn satt ut av. Men selve innholdet, det er jo helt annerledes i forskjellige land. Så. Men det store spørsmålet er jo selvsagt, ble dere filmstjerner i Afrika? Ja, vi får se da. Ja, dette blir sendt til høsten når vi skal ha en ny sesong med talkshow. Vi vet jo ikke ennå, for vi gjorde dette rett før sommeren. Så forhåpentligvis så blir det en liten serie da, som skal lede frem til om vi får spille eller ikke. Okay. Og i så fall hvordan det går. Vi holder allerede på med liksom tredje sesongen der vi skal prøve å bli rørlegger på Grønland. Så vi får se. Det er backup-planen vår. Men gutta, jeg har hørt rykter om, har dere flyttet fra Bergen? Ja, vi kan ikke si det så veldig høyt. Nei, vi kan ikke si det høyt. Nei, vi kan ikke si det høyt da, så nei. Men er det... Nei, du har ikke det? Jo, vi har det. Og det er jo noe med at vi jobber der da. Ja. Vi jobber jo borti der Oslo, og vi har jo pendlet i 10 år, så jeg tenkte sånn, jeg har sett Gardermoen, det er liksom ikke så mye mer... Vi har fått det fint da, og det kommer til å bli enda finere i 2017, men byen er... Byen Oslo? Nei, du må ikke si det. Byen er Bergen. Ja, byen er Bergen. Ja, du prøvde jeg nå å redde dem da, men... Nei, Ok, Vidar, du skal også på TV i høst. NRK-satsing, side ved side. Hva er det for noe? Side om side. Side om side, ja. Vi har vel premiere 3 dager før dere, kan jeg tenke meg. Oh yeah. En sitcom. God gammeldags sitcom i ny drakt. Meg og Jon Almås blant annet. Tore Sagen, Pernille Sørensen. Og Marie Blokhus, Charlotte Frogner. 50% skuespillere, 50% komikere. Så skal underholde med situasjonskomedie. Det er jo litt skummelt med TV da, ikke det? Hvis noen bestemmer seg for å ta dere, så gjør de det. Jeg spurte han i sted om han var fornøyd og sånt. Han virker egentlig som han har ganske troen på at det skal bli bra. Hvis han sier det, så blir det sikkert ganske bra. Ja, jeg har troen på det. Nei, men da ønsker jeg dere alle tre lykke til med TV-serier. Takk for at dere kom. Tusen takk. Vi